Dette blir bra. Dette blir bra, dette Ole Einar Bjørndalen. Ja! Og det utrolig som han tar seg sammen når det gjelder. Det mitt livsløp. Går fortest, skytes fortest, skyter best. Ja, midt i. Ja. Midt igjen. Det nærmer seg gullet. Ja! Midt i! Jeg tror du har vunnet! Jeg tror du har vunnet! Ja! Han blir olympisk mester igjen, og se Trond Kjølsel, han smiler i farten. Han blir historisk. Helt utrolig, helt utrolig. Altså, alt var perfekt fra start til mål. Jeg husker ingenting av løpet. Kom igjen, Ole! Han kommer til å vinne med 1 time og 50 minutter. Og så kommer Ole Einar i en trimfer oppover innspurtsiden, hvis det er det det heter. Og noen stavtak og noen skitak igjen, og du er olympisk mester. En suveren sånn.